Det må være Jimmy Andersson. Mest hjelte, da tror jeg vil si Eirik Børresen når han ordner den tørre sveisen. Og flest damer, det må være Jimmy Andersson før den svenske fruen flyttet hjem igjen. Tom Ivar Hesbråten etter han fikk lappen på mann senest mandag, han har allerede krasjet 4 ganger, tror jeg. Største skritt på haven. Det må være Christian Ervey.